kommenterte det her blir sprekk. Men fyren gikk så i sørpen spruta mens fatteren snorken gira som en gammel Ford. Bjørnsen sa han mangler erfaring på distansen, men Jorseth tok fram skjema på norsk rekord. Er det noen som husker Erik Vea fra NM på skøyter i 73? Er det noen som vet hvor han egentlig ble av? Gikk han hjem, gikk han ut?